du ha med litt kommentar? Ja, skal vi ha med kommentarer? Ja, må ha kommentarer. God start. Ja, Da mistet vi det. Der mistet vi. Og beveg rumpa, sånn ja. Oi, det var et dårlig ben, Jeg eier bikkja, vel du. Så eier jeg kjerringa. Oi. Kommentar? Ja, hun mistet hunden underveis. Hun mistet hunden underveis. Se på tiden, det er alt for dårlig tid. 53-41, det går bare ikke an. 53-41. Ja. Nei, det går ikke an. 15 sekunder bak lederen. Ja. Det er intervalltrening fra mer enn morgen.